Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden måtte innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt av Quirinus for landshøvding i Syria. Og alle dros til for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett. Kjøpt mat. For å la seg innskrive i manntall sammen med Maria, som var lovet bort til han, og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte han og lå han i en krybbe, for det var ikke husrom for deg. Det var noen gjetere der i nærheten som sto og holdt nattevakt over flokken sin. Og med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel, men engelen, han sa til dem. Frykt ikke. Se, jeg forkynner dere en stor glede. En glede for hele folket. I dag er født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren, og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engel omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høgste, og fred på jorda blant mennesker som Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre. La oss dra inn til Betlehem og se dette som er hendt. Dette Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovte, priste Gud for alt de hadde sett og hørt. Alt var slik det var blitt sagt dem. Hallo! Hallo, dere må våkne! Det er julaften! Wow! Tenk, vi har gått gjennom 24 hele dager, og endelig så er det julaften. Ja, det er julaften. Vi skal åpne vår siste luke av våre fine adventskalendere. Det er så spennende. Aller siste. Det er julen! Og i dag er det julenissen ekstra stor. Like god som alltid. Sånn. Se her er julenissen. Og nå skal vi vise dere hele. Nå skal vi bygge den opp for dere. Okay. Der er jule. Her er den vakre, nydelige julebyen. Lego City, ass. Det er fint. Ja. Ja. Ja, men da må vi nesten fortelle hvilken kalender vi liker best. Ja. Ja. Ja, det her er en veldig gøy kalender. Den er veldig, veldig gøy. Men du blir ikke fôret. Nei, det var liksom en kalender hvor vi har spist ekstremt mye. Ja. Så det var liksom... Den vi har koset oss aller mest med, som har gitt oss mest glede. Det tror vi er... Kinder. Kinder. Så det her er da den vi anbefaler. Ja. Og sjeldent galt med denne. Så neste år... Kjøp den her. Ja, men den da... Her. Oh, ja. Ja, den også, den er bare, den er helt ok. Men sjokoladen er ikke så god. Ok, men da. God jul, folkens. God jul. Og godt nyttår. Tusen takk for at dere har sett på vår julekalender. Alvene. Out. Out.
Yes, vi skal fortsette julefeiringen her i studio. Og med oss i studio nå har vi fått ingen ringere enn vår kjære rektor Harald. Hei, hei. Hei, hei. Du, hva gir deg julestemning? Åh, det er ganske mye. For jeg har en del juletradisjoner da. Ja. Men de begynner allerede på lille julaften. Ok. For da gjør jeg nemlig det som elevene på folkeskolen gjør hver søndag. Bade i fjor. Du tar deg et søndagsbad på lille julaften? Jeg tar meg, ja, ikke søndag. Ikke søndagsbad, men en bad i hvert fall. Ja, det blir et bad. Ja. Ja. Du, hvordan ser en vanlig julaften ut for deg? Ja, den begynner jo da med en god frokost. Ja. Så er det litt sånn TV og litt snop og ja, litt sånne ting. Det må vi jo ha med. Det blir viktig. Ja, og så er det mandel i grøten. Ja. Jeg har aldri vunnet mandel i grøten. Du har aldri vunnet? Nei, men det skal mandel i grøten likevel. Ja. Krysser fingret her for at i år er året, eller? Ja, vi håper det. Ja. Og så er det jo tre nøtter til Askepott. Ja. Der er det meg og min datter på 25 år snart, ja, som ligger i armkroken min, og vi ser på tre nøtter til Askepott. Koselig. Og så, Vi er bare halvveis, ja, nei, du er halvveis på julaften. Ja, herlighet. Og så er det jo litt rolig tid igjen, men så går jeg i kirka på sånn rundt, ja, når det begynner å bli mørkt på kvelden. Ja. Får med meg en liten kort gudstjeneste, og så er det hjem og pakker, og pinnekjøtt, og ja, alt det du sikkert forbinder med jul. Ja. Ja. For er det et eller annet spesielt som du bare må ha på julaften, en sånn spesiell julaften-tradisjon? Må ha pinnekjøtt. Må ha pinnekjøtt? Ja. Det er ikke en diskusjon om ribba en gang. Nei, det er ikke det altså. Nei? Nei. Ja, men det kan jeg være enig med deg i. Ja. Pinnekjøtt er viktig. Ja, det er det. Men du skal jo holde en tale for oss. Ja. Men før da, så har jeg veldig lyst til å si takk for meg. Jeg har endelig, etter 24 episoder med denne julekalenderen, funnet tilbake til den gode, varme julestemningen. Og så vil jeg ønske alle dere der ute en god jul. Og her er Haralds juletale. Ja, ja. Kjære Jesus, gratulerer med dagen. Du har hatt noe bursdag etter hvert, så når jeg nå plinget i flaska og tok ord i dette bursdagsselskapet, så var det for å gratulere deg og for å se tilbake på årene som har gått. Jeg må jo begynne med å si at du holder deg veldig godt for alderen nå. Det har vært mange ting på livsveien din som kunne gått skikkelig dårlig. Vi kan vel med hånden på hjertet si at det faktisk er et under at du kan feire bursdagen din i dag. Og siden du har levd ganske lenge, og det er helt sikkert flere som vil hylle deg på bursdagen din, vil jeg bare si noen få ord om fødselen din. For det kunne jo egentlig ta slutt allerede den dagen du ble født. Eller kanskje enda tidligere. For det hele var jo litt på grensen til det uansvarlige. Tenk å ta med seg Maria helt fra Nazaret til Betlehem. Der burde faktisk Josef ha vist litt mer gangsyn. Ikke hadde han ordnet med bolig engang. At du måtte fødes i en kald stall med dyr til stede, var langt over streken. I tillegg var det trekkfullt overalt i denne stallen der. Til og med i krybba var det kaldt, selv om Josef og Maria gjorde alt de kunne for å holde varmen i stallen. Ikke var det noe særlig rolig etter fødselen heller. Den lille gutten ble utover natten overfylt av gjetere med en helt spesiell glans i øynene. Med gledestårer fortalte de om engler. Ja, faktisk myriader av engler. Som lovpriste Gud på en måte som aldri, hverken nå, før eller senere, har funnet sted. Tenk på det, Jesus. Mens du lå i armene til Maria og kjente morskjærligheten fra hennes hud, var hele universet jublende fullt av akkurat din bursdag. Og de som fikk budskapet først, de var nederst på rangstigen i samfunnet. Det var gjeterne. Etter at gjeterne var gått tilbake til sauene sine, ja, da var det tid for baby shower. Jeg må vel kunne si at Maria denne natten fikk oppleve verdens mest berømte baby shower. Nå kom det nemlig tre vismenn fra Østen. Hvordan fant de stallen? Ifølge dem selv hadde de oppdaget hans stjerne for lenge siden. De påstod at stjernen hadde ledet dem frem til barnet i stallen. Spør du meg, så var det nok et under at de helt tatt fant frem. De tok forresten feil når de kom til Jerusalem. De trodde at kongen som var født var barnet til kong Herodes. Heldigvis oppdaget de tabben og satte kursen mot Betlehem og stallen. Nå steg de av sine kameler, og i ærefrykt
nærmest krøp de mot krybben der du lå og sov. De satte fra seg sine gaver der ved krybben. Gull, røkelse og myrra. Du gjorde ingenting. Du sov bare videre. Men Jesus, jeg har tenkt mye på dette, og for å være helt ærlig, hva skulle du egentlig med gull, røkelse og myrra? Nei, det burde heller kanskje vært tre vise kvinner i stedet for tre vise menn. De ville nok i sin visdom skjenket både mor og barn sinksalve og babypudder og en haug med pampers. Hva gjorde du egentlig med disse gavene, Jesus? Som den høflige typen du er, så tror jeg at du tok godt vare på dem. Eller kanskje er de borte? Jeg må si at jeg ble litt nysgjerrig på disse gavene. Og siden hun aldri har sagt noe om hva som skjedde med dem, vil jeg forsøke å finne ut av det selv. Du har jo etter hvert blitt ganske kjent. Derfor var det naturlig å lete i skriftene som omhandler deg og ditt liv. Men ingen av skriftene sa noe om de tre gavene. Den første vismannen ga deg gull. Det er kanskje den letteste gaven å forstå. Gull var kostelig den gang som nå. Da vismennene med gullgaven startet sin lange reise mot stallen, trodde han sikkert at det var et jordisk kongebarn han skulle møte. Så feil går det an å ta. Men kanskje gull allikevel kom godt med da du og Maria og Josef måtte flykte til Egypt. Dine foreldre var jo ikke akkurat rike. Den andre vismannen kom i røkelse. Selv om luften i stallen sikkert ikke var av beste kvalitet, så var det nok ikke stall og krybbe denne vismannen hadde i tankene da han pakket på kamelen for å følge stjernen. Kanskje hadde denne gaven en dypere mening. Jeg tror at da denne vismannen så stjernen, ante han noe om det han hadde lest i de eldgamle skriftene i Det gamle testamentet. Ikke bare var fødselen spektakulær, men han var også profetert mange hundre år før du kom. Jeg tror denne vismannen ante at det guddommelige og barnet var uløselig knyttet sammen. Hva var bedre da enn å gi røkelse, som på den tiden var knyttet til det guddommelige og det hellige? Og hva skal jeg så si om den siste gaven, Jesus? Myrra. Ja, mange vil vel kanskje si, hva i all verden er myrra? Om vi går til andre kilder enn Bibelen, så finner jeg ut at myrra er sevjen av balsamtreet. Lukten er aromisk, men smaken er bitter. I tiden rundt din fødsel ble myrra brukt som legemiddel mot det meste. Kanskje den siste vismannen forsto det enhver mor vil sette mest pris på. Middel mot en sår stump, eller hjelp til å roe deg ned om natten når marerittene tok de gode drømmene dine. Eller kanskje myrra kunne hjelpe de gangene når du, som alle andre barn, ble syk og trengte medisin. Eller hadde denne vismannen skjønt noe de andre ikke forsto? At hans gave også var til stede da du hang på korset, og da de svøpte et linklede rundt deg og la deg i en grav. Og dermed, kjære Jesus, er ringen sluttet. Og på denne bursdagen vil jeg forminne deg om et vers i en veldig kjent julesang. Og det går så her. Fra krybben til korset gikk veien for deg. Slik åpnet du porten til himmelen for meg. Velsign oss, vær med oss, gi lys på vår vei, så alle kan samles i himmelen hos deg. Kjære Jesus, fortsatt ønske om en god bursdag.